Vet dere hva? I 2014 så fikk vi Nobelpris på grunn av vi hadde gjort store funn når det gjelder stedsansen. Og nå feirer vi at vi kan ta disse funnene her med oss ut i klinikken for å prøve å forstå hva er det som skjer i Alzheimers sykdom. Så jeg representerer den første arbeidspakken, der vi er interessert i å finne ut av celler som vi har da oppdaget hos dyr, som er viktig for stedsansen. Og før så hadde vi gittercellene, og nå har vi også funnet objektvektorceller. Det høres veldig komplisert ut, men det er det ikke. Det er bare celler som reagerer på ting som er ute i rommet, med å måle både avstand og retning til deg, og signalisere det. I en del av hjernen, som kalles den entorhinale cortex, har vi en type hjerneceller som hjelper oss med å finne fram. Disse cellene kalles gridceller, eller gitterceller, og de danner et koordinatsystem, eller et slags stabilt mentalt kart over omgivelsene våre. Dette kartet hjelper oss for eksempel med å kunne ta snarveier, og det hjelper oss også med hukommelsen. For eksempel så kan du se for deg at du sitter på stua, og så går du ut på kjøkkenet for å hente en ting. Men i det du kommer ut på kjøkkenet, så har du glemt hva det var du skulle hente. Da kan det hjelpe å gå tilbake til stua, altså til det stedet du var da du tenkte på denne tingen, fordi minnet om tingen er knyttet til stedet, altså til stua. Gridceller ble først oppdaget i rottehjerne, og senere også i musehjerne. Og selv om det er store forskjeller mellom oss og rotter og mus, så har man også funnet gridceller i menneskehjernen. Man regner med at de finnes hos alle pattedyr. Hjerneceller kommuniserer ved hjelp av elektriske signaler, som vi kan lytte til og se på labben. Og ved å lytte til disse signalene i rotter og mus, så kan vi finne ut hvordan cellene fungerer i normale, friske hjerner. I daglige gjøremål så er vi nødt til å interagere med ulike objekt. Det kan være personer, det kan være bord, stoler, bygninger, biler osv. Når vi skal interagere med disse objektene, og når vi skal ta oss fram i verden som inneholder disse objektene her, så er vi nødt til å ha en forståing av den romlige relasjonen mellom oss selv og de objektene. For eksempel når vi skal navigere, så kan vi bruke retning og avstand til et kjent landemerke, for eksempel en stor bygning, til å finne fram til målet vårt. Når vi skal spille fotball, så er vi nødt til å ha en anelse om retning og avstand til medspillere og motspillere, og hvordan det relaterer til sidelinjene og målene osv. Og nå tror vi at vi vet hvordan hjernen er i stand til å kode slike romlige relasjoner til objekt. I et område i hjernen som heter mediale entorhinal cortex, så finner vi en viss type nerveceller som heter objektvektorceller, som koder retning og avstand til spesifikke objekt i omgivelsene. En enkelt objektvektorcelle spesialiserer seg på å kode en viss retning og en viss avstand til et objekt. For eksempel kan den bli aktiv når dyret er halvmeter rundt objekt og øst for det. Andre objektvektorceller spesialiserer seg på andre retninger og andre avstander. Som en populasjon så dekker objektvektorcellene alle retninger og avstander. Sånn at du har lyttet til hva slags celler som er aktive, så kan gjerne alltid vite hva er retningen og hva er avstanden til et visst objekt. Og vi tenker oss at objektvektorcellene og gittercellene de jobber sammen, sånn at for eksempel når du spiller fotball, så kan gittercellene fortelle deg hva du er hen på banen, mens objektvektorcellene forteller deg retningen og avstanden til medspillere og motspillere på den banen. Og vi har tenkt å finne mye mer ut av hvordan disse her fungerer i dyra våre. Og grunnen til vi er interessert i det, er nå også for å prøve å forstå, finnes det muligheter for det vi lærer hos dyra, å ta med oss ut i den normale hjernen hos mennesker, og spesielt i den hjernen der disse cellene her blir borte. Hvilke funksjoner blir da borte ved siden av stedsansen? En av de syke hjernene som vi vet får problem med stedsansen, det er når en får Alzheimers sykdom. Da vet en at disse cellene her dør. En kan se det på MR at entorhinal cortex, basen for disse her cellene som vi nettopp beskriver, den skrumper fordi cellene dør. Og det betyr da at pasienter som begynner å få problem med å finne fram, med å orientere seg i miljøet, til objekt og til andre ting, det er tegn på Alzheimers sykdom.